Hjertelig velkommen til dette møtet på Levanger videregående skole. Mitt navn Grete Friedrich, og jeg så heldig at jeg får lov til å være rektor på denne fantastiske skolen. Det ekstraordinære tider, og vi må finne nye løsninger. Jeg skulle også veldig gjerne ha tenkt meg å ha dere fysisk til stede på skolen, både dere som elever og som skal søke videregående opplæring, og deres foresatte, sånn at dere virkelig kunne fått lov til å se hvor fint vi egentlig har det på Levanger videregående skole. Men sånn ble det ikke. Vi alle vet grunn til det. Sånn at denne digitale løsningen håper jeg kan være en slags erstatning som også vil gi dere best mulig utgangspunkt for å ta det valget som dere snart skal gjøre. For det det her møtet skal handle om. Vi skal klare å prøve å få presentert de ulike utdanningsprogrammene som vi tilbyr her på Levanger videregående skole, sånn at du som elev og dere som foresatte på best mulig grunnlag kan ta valg som blir riktige for dere. Så derfor så på løpet av det her møtet som vi har innkalt dere til i dag, så skal dere få bli bedre kjent med de ulike utdanningsprogrammene som Levanger videregående skole tilbyr. Men det skal også, jeg skal også si noe om noen av de utdanningsprogrammene som våre naboskoler tilbyr, som ikke vi har her på Levanger. Fordi at det er jo sånn at dere kan også selvfølgelig søke andre skoler enn hos oss. Nå må jeg si det her, at vi har invitert dere til et digitalt møte, men det dere ser nå, det er ikke direkte eller live-opptak. Vi har aldri gjort det her før, og det var et stort apparatur som måtte være på plass for at vi skulle klare å få på plass det her, og vi torde rett og slett ikke å stole 100% på teknologien i det fysiske møtet nå fra klokka 6 til klokka 8, at alt skulle klaffe. Så våre presentasjoner, de tatt opp på forkant, og de ligger alle presentasjonene for både min presentasjon og våre studieledere sin presentasjon ligger tilgjengelig på hjemmesiden. Så det betyr at dere kan klikke dere inn når som helst egentlig på de ulike lenkene som ligger på hjemmesiden for å se på hvilke utdanningsprogram og hva de ulike utdanningsprogrammene kan tilby. Men når jeg sier at vi ikke er helt live, så er ikke det helt sant heller, fordi at vi er på skolen. Hele, både avdelingslederne, jeg som rektor, det er en del fagledere og en del lærere som er her. Så vi sitter her klar for å svare på spørsmål fra dere, både elever og foresatte. Og det ønsker vi. Vi ønsker at dere kan sende oss en SMS, ringe oss eller sende oss en mail, så skal vi svare ut så godt vi kan på de spørsmålene som dere må ta underveis i løpet av dagen, nei, møtet i dag. Og vi sitter her på skolen frem til klokka 8 i kveld. Nå er det jo selvfølgelig sånn at dere er hjertelig velkommen til å ta kontakt med skolen etter i kveld også. Vi er åpne, og vi svarer veldig gjerne på spørsmål som dere måtte ha. Jeg skal si litt generelt om Levanger videregående skole nå innledningsvis, fordi at, og så er det som jeg sa, at de ulike avdelingene skal presentere sine programmer, utdanningsprogrammer, mer utdypende i de andre videoene som ligger tilgjengelig for dere. Men vi på Levanger videregående skole, vi er ekstremt opptatt av at alle elevene skal ha det bra, og at de skal lykkes med skolegangen sin. Vi møter alle elevene med nysgjerrighet, og vi møter dem med respekt, og vi gjør alt vi kan sånn at de skal få lov til å vokse og få den kunnskapen de trenger for å komme seg videre i livet. Det er jo sånn at årene på videregående skole er veldig formative år. Det betyr at det er mye som skjer i løpet av de 2, 3 eller 4 årene man tilbringer på videregående skole. Man begynner å smake på voksenlivet, man begynner å stake ut en vei på hva som er det riktige for hver enkelt. Og vi er jo veldig ydmyk, men også veldig stolt og veldig glad for å få lov til å være med på denne reisen eller denne veien som dere elevene skal gå. For de her årene på videregående skole, selvfølgelig skal dere få masse kunnskap, masse faglig, nyttig kunnskap som dere skal ta med dere videre, enten om dere har på studier eller om dere skal på inn i et yrke. Men det handler også om det å bli et ordentlig menneske og en samfunnsborger, og mange flere aspekter med det å tilhøre i et samfunn. Og alt dette her
utrolig viktig for oss å jobbe med i løpet av de årene som dere her. Og da det sånn at det utdanningsprogrammet som du velger, vil selvfølgelig ha betydning for de valgene som du kan ta senere. Og derfor er vi så opptatt av at det viktig å velge noe som du interessert i, og som du kjenner en motivasjon på å ta. Vi vet at læring så mye, mye artigere hvis man holder på med noe som man trives med, og som man har lyst til å lære mer om, og som man nysgjerrig på. Og så det jo sånn at fordi om man begynner på et studieløp og går på videregående skole i 2 år, og for eksempel tar elektrofag, så betyr det jo ikke nødvendigvis at man blir elektriker når man 40. All erfaring tilsier jo at livet har mange krumspringer, og svinger seg litt rundt, og det kan åpne for mange ulike valg senere også. Men akkurat det grunnlaget som man får når man på videregående skole, det med både en faglig kunnskap, en mer teoretisk kunnskap, men også en kunnskap om det å være menneske, det så utrolig viktig i forhold til når man skal ta valg for livet sitt senere. Og så vi veldig opptatt av å bygge gode relasjoner og bli godt kjent med elevene. Vi tror at gjennom det at vi ser hver enkelt elev og blir godt kjent med dere, og vet hva det dere står for og hva dere interessert i, så det mye enklere også å få lagt til rette for et skikkelig godt utdanningsløp for dere. Og det mange måter å jobbe med relasjoner på. Det mye godt relasjonsarbeid som foregår i klassen og foregår på avdelingene. Men også sånn generelt på skolen så har vi mye trivelige ting som vi gjør sammen. Vi har grøtservering til frokost 3 dager i uka, gratis for alle elevene. Miljøarbeiderne våre har fredagskviss hver fredag. I et normalår så har vi også konserter. Vi kan ha andre type fellesarrangement der vi samler alle elevene i kantina. Vi kan ha for ulike turneringer, vi har miljødag, vi har julecup, vi spiller poker, og så har vi en kjempestor og veldig engasjert trivselsgruppe som organisert av elevrådet, som til stadighet dukker opp med kakao som de serverer til elevene, eller en gløgg, eller at de inviterer dere på rosadager eller pysjpartier. Og alt det her også viktig for at man skal trives på skolen. Og det noe som vi virkelig har fokus på og legger til rette for. Sånn at jeg håper jo at dere kjenner i løpet av, altså at dere kjenner at dere har lyst til å komme til Levanger videregående skole. Vi skal i hvert fall ta godt vare på dere. Da skal jeg bare få kort si hvilke utdanningsprogram som vi på Levanger videregående tilbyr, og som dere kan få lov til å få litt mer informasjon om senere i møtet i dag. Vi tilbyr et utdanningsprogram som heter frisør, blomster, interiør og eksponeringsdesign. Det jo kreative fag, og på VG2 så kommer Levanger videregående skole til å tilby frisørfag. Men alle dere som har kreative evner, har sans for det kunstneriske, og anbefaler vi å gå der. Og så har vi program media og kommunikasjon. Det jo et studieforberedende program. Det var i 3 år, men dere jobber i tillegg til å få alle fellesfagene, som vi kaller det, norsk, matematikk og naturfag og alle teorifagene, så får dere også jobbe masse med media og medieproduksjon og alt de ulike utfordringene som det utdanningsområdet har. Og så har vi da ordinært studieforberedende program. Der har vi både fordypning innenfor realfag, vi har fordypning innenfor språk og samfunnsfag og økonomi, og vi har også muligheten for at dere kan velge toppidrett. Og så har vi en avdeling som heter særskilt tilrettelagt avdeling. Der det de elevene som trenger helt spesielt oppfølging, som går for noe som heter grunnkompetanse. Dere skal inn på tilrettelagt opplæring. Så tilbyr vi helse- og oppvekstfag. Det en stor avdeling her. Der det mange ulike områder man kan gå videre på VG2, men alle dere som skal jobbe innenfor barne og ungdom, innenfor barnehage, innenfor skole eller innenfor helse, anbefaler vi dere veldig å gå på helse- og oppvekstfag. Og så tilbyr vi elektronikk og datateknologi.
Der det mye spennende å lære seg. Elektrikere går jo selvfølgelig dit, men også de nye yrkene innenfor automasjon, innenfor datateknologi, jo en veldig sånn god grunnkompetanse hvis dere velger det utdanningsprogrammet. Så kan dere velge teknologi- og industrifag, som veldig sånn teknisk innrettet, der dere lærer alt fra sveis, dere kan bli bilmekanikere. Det litt sånn kombinasjon med automasjon og den type ting også, men det i hvert fall en sånn fin grunnlag for å gå videre innenfor mekaniske fag. Og så har vi et spesielt utdanningsområde som heter tekniske og allmenne fag. Det det samme som teknologi- og industrifag. Man får den bredden i det programfagene der, og så virkelig kjenne på fagkompetansen innenfor de tekniske fagene. Men i tillegg så får man allmennfagene, eller den studiefagene man trenger for å gå videre innenfor universitet og høyskolene. Det et fireårig løp, og der tar vi inn bare 6 elever hvert eneste år. Veldig spennende for dere som har en interesse for det. Og så har vi restaurant- og matfag. Det jo, vi bor jo midt i en landbrukskommune. Levanger tredje største landbrukskommunen i hele landet, og klart at vi skal tilby restaurant- og matfag, der du får en god breddekunnskap om matkultur, tilberedning av mat, altså lokal mat, og alt som har med det å gjøre. Og jeg anbefaler dere, i tillegg til å kan klikke dere inn på de filmene nå som etter hvert blir lagt på hjemmesiden vår i forbindelse med dette møtet, og også sjekke ut det som heter velglevanger.no. Det en digital brosjyre over de utdanningsprogrammene som vår skole har, og som laget av elever på media og kommunikasjon. Veldig fin intro til utdanningsprogrammene våre. Men så det som jeg sa innledningsvis, at noen utdanningsprogram tilbyr jo ikke vi på Levanger videregående skole, men våre naboskoler tilbyr dem. Og det veldig viktig for dere å vite det også, at dere selvfølgelig kan søke de andre skolene. For det sånn at hvis du ønsker å gå på naturbruk, så må du gå til Mære. Da må du søke Mære videregående skole. Der vil de gi deg god grunnkompetanse i forhold til naturbruk og de grønne fagene. På Verdal videregående skole så har de idrettsfag som dere kan søke. De har noe som heter informasjonsteknologi og medieproduksjon, som et yrkesfaglig studieretning. Husk at våres media og kommunikasjon, det var et studieforberedende fag, mens Verdalen har det som mer yrkesforberedende, som et 2-årig løp. I tillegg så har Verdalen byggfag, og de tilbyr den samme TAF-ordningen som det vi hadde 4-årig løpet for byggfag, der du får både byggfag og du får allmennfagene med deg på kjøpet. Men de har også selvfølgelig den 2-årige løpet, der du kan lære deg alt mulig innenfor det med byggfagene. Og så har Verdalen tilbyr salg, service og reiseliv, som et spennende program for dere som ønsker det. Og så det sånn at på Yngrøya videregående skole, der tilbyr de dans, drama og musikk. Så hvis du har lyst til å jobbe eller å ha et utdanningsprogram innenfor det, så må du søke Yngrøya. Alle disse studieprogrammene er veldig godt orientert om på det som heter vilbli.no, så jeg anbefaler dere også, hvis dere ikke allerede har vært inn der, til å gå inn der og sjekke på hva det de ulike utdanningsprogrammene kan tilby. Men tilbake igjen til vår skole. For før jeg slutter av, så har jeg bare lyst til å si, som en oppfølging til det jeg sa innledningsvis, om hvor viktig det for oss å bygge gode relasjoner til hver enkelt elev, og det å se hver enkelt elev, og passe på at elevene får muligheten til å utvikle seg og bruke sine evner. Så det jo sånn, som det ellers i livet også, at de årene man går på videregående skole kan være tøff for noen. Det kan være perioder man sliter med ting, eller at man trenger en ekstra støtte, eller man trenger litt ekstra rådgivning. Og da tenker jeg at det godt å vite at vi har et stort system her på Levanger videregående skole som skal ta godt vare på elever i litt sårbare situasjoner. Eller ikke bare sårbare situasjoner, det kan være andre ting man lurer på. Også, så har man et godt veiledningskorps som vil hjelpe dere til å ta noen valg eller få en ny retning på livet. Og her ser dere et bilde av det som heter elevtjenestene på Levanger videregående skole. Og der har vi da en PPT-tjeneste, vi har helsesykepleiere, vi har oppfølgingstjeneste for dere som trenger kanskje litt sånn ekstra i forhold til å klare å være i skolen, passe på at man ikke slutter.
Vi har spesialpedagoger som jobber inne her. Vi har sosialpedagoger som kan være gode samtalepartnere hvis man har det litt tøft. Vi har karriereveiledere som kan hjelpe dere med å se på hvilken type fag dere skal velge, eller også hvilken type yrke som dere har lyst til å bli, og hva trenger dere av kompetanse for å komme dere inn i det yrket. Og så har vi psykologitjeneste. Vi har en psykolog på skolen hver onsdag, som også er tilgjengelig for alle elevene. Sånn at jeg tenkte at det kan være greit for både foresatte og dere elevene å vite at det er et godt utbygd sånn type tjeneste her på Levanger videregående skole. Men så må jeg nå tilbake igjen til elevene våre, da. For det er jo dem som er det aller viktigste for oss. Det er derfor vi er her. Og vi bygger, som sagt, gode relasjoner med elevene, og der spiller elevrådet en kjempesentral rolle. Vi har nettopp hatt valg på ny elevrådsleder, for her velges elevrådslederen for et helt år, i kalenderår, ikke et skoleår. Og for 2020 så har vi hatt en elevrådsleder som heter Mathias Hallem Granaune. Han gikk nå av, og den nyvalgte lederen heter Maria Roman. Og hun skal være elevrådsleder også for dere som velger å komme hit, og skal møte hun da til høsten hvis dere blir elever her. Og nå har jeg lyst til å gi ordet til Maria. Hei, jeg heter Maria Roman, og jeg er elevrådsleder året 2021. Jeg går studiet på VG2 akkurat nå, men når dere starter, så kommer jeg til å gå VG3. Jeg kan være en kontaktperson, eller en person dere vil fortelle noe til, hvis det er noe dere har lyst til at jeg skal ta med videre oppover systemet. Jeg gleder meg kjempemasse til dere starter, og så er dette en trivelig plass, og jeg lover dere at dere kjenner til å finne plassen deres, og at dere kjenner til å trives. Tusen takk til Maria. Vi har en veldig bra elevrådsleder her på skolen. Da var det her innledende delen av dette møtet ferdig. Nå er planen videre at dere går tilbake på hjemmesiden vår og klikker dere inn på den saken der, eller den digitale linken der dette møtet lå, og der vil dere finne linker til de andre eller til alle utdanningsprogrammene som vi tilbyr her på Levanger videregående skole. De her linkene er det bare for dere å klikke på når det passer dere. Dere kan se dem. Jeg håper at mange av dere vil se dem i kveld, men de vil også bli liggende tilgjengelig helt frem til 1. mars, for søknadsfristen for videregående opplæring er jo 1. mars. Det kan alltid være godt for noen å gå tilbake og få se en gang til, for hva var det egentlig de sa det her utdanningsprogrammet handlet om. Sånn at, men vi håper at mange av dere vil benytte dere anledningen til å klikke dere inn nå i kveld. Og som jeg sa tidligere, vi er på skolen, vi svarer på spørsmål. Dere finner kontaktinformasjon til oss også på hjemmesiden. Det ligger i den samme saken som der linkene ligger. Der finner dere mailadresse, telefon, dere kan sende oss SMS. Og som sagt, vi gleder oss virkelig til å høre fra dere. Så da håper jeg at dere får ha et fortsatt fint møte. Tusen takk for meg.